Omvendt statistikk. Vi skal nå se på kapittel 3, som dreier seg om stokastiske variabler, forventningsverdi og varians. Og dette med stokastiske variabler, det er enormt sentralt i det kurset her nå, og i hvert statistikkurs, så det er et begrep som vi skal bruke nå litt tid på. Stokastiske variabler, de kan vi dele inn i to. Det er diskret, eller såkalt tellbare stokastiske variabler, og kontinuerlige stokastiske variabler. Det er viktig å kunne skille mellom de to begrepene. Så en stokastisk variabel, det er en funksjon som tar inn et utfall, og det vi skal kalle da mappe inn, der vi assosierer det utfallet med en reell verdi. La oss se litt på det med en definisjon, selv om det er litt teknisk. Stokastisk variabel. Det er altså en funksjon, en stokastisk variabel x, som tar altså et utfall fra utfallsrommet og mapper det og assosierer det med et reelt tall r. Og vi bruker å si at det mapper utfallet omega til reelle tall. Det kan vi også si at utfallsrommet blir, og de forskjellige utfallene blir assosiert med et reelt tall. Litt abstrakt, men la oss se litt på det. Verdimengden ved x, det er da mengden av alle verdiene som x kan ha. Så vi har en konvensjon, nemlig at når vi har stor x, så er det en stokastisk variabel. Når vi har liten x, så er det en mulig verdi for den stokastiske variabelen. Og en stokastisk variabel kan ha flere mulige verdier, og da med tilhørende reelle verdier. Så la oss se litt mer på akkurat det. Så la oss se på den stokastiske variabel x, som tar altså utfallsrommet og mapper det til en reell tallinje. Så en stokastisk variabel x, de tar altså utfallene og mapper dem til de reelle tallinjene. Det er det som står i det litt kompakte uttrykket her. Altså mappes til, hva betyr det? Jo, det kan assosiert det. Så hvis det, vi kan prøve nå å illustrere det på en litt mer visuell måte. Vi har da utfallsrom omega her, som har utfallet U1, U2, U3. Og vi ser også at den stokastiske variabelen er da en funksjon av utfallet. Slik at vi kan si det at utfall U1, det assosieres med, eller mappes til da det reelle tallet X1. Utfallet U2, det mappes til, eller assosieres med, det reelle tallet X1, assosiert med den stokastiske variabelen. Utfallet U3 er da assosiert med, eller mappes til, da X3, der X3 er da en verdi for den stokastiske variabelen. La oss prøve å illustrere det her litt. Vi ser nå at vi har et utfallsrom som er da en mengde. Utfall 1, utfall 2 og utfall 3. Og vi ser det at utfall 1, det da mappes til et reelt tall, X1, sånn som dette der. Det betyr at utfallet U2, det er assosiert med, eller om du vil da, vi kan prøve å illustrere det som mappes til et tall X1, utfall U2 mappes til X2, og utfall U mappes til, eller assosieres til, det reelle tallet X3 på den reelle akse, tallinja. Det er den situasjonen vi har, den generelle situasjonen vi har, og det er faktisk viktig å prøve å forstå akkurat det litt abstrakte situasjonen her, for det vil hjelpe oss når vi ser på mer konkrete ting etterpå. Så, den stokastiske variabel x, den mapper nødvendigvis ikke alle utfallene til ulike reelle tall. La oss gjøre samme visualisering en gang til for å se hva vi mener med dette. Det betyr at hvis vi har utfallet U2 og utfallet U1, så kan begge de to mappes til ett og samme reelle tall, i dette tilfellet X1, på den reelle tallinjen. Da ser vi det her, at vi har da utfallet U1 og utfallet U2, men tilhørende verdimengde Vx, det er da i x-rom, om du vil, eller assosiert med en stokastisk variabel, det har da bare x1, og så hopper vi over x2. For at vi kan si da at vi har x1, x2, prikk, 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 i en mengde.
sånn som dette her. X1, X1, X2, prikk, prikk, prikk. Og da vet vi fra mengdelære, som vi også har sett på tidligere, at det her er det samme som, når vi har to like element, så er det samme som X1, X3, prikk, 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 sånn som dette. Altså, det er, når vi har to like element, så skriver det elementet bare én gang. Og det ser vi her er at vi har at utfallet U2 det er assosiert med eller mappes til den reelle verdien X1, og utfallet U2 det mappes til den samme reelle verdien X1. Så det er fullt mulig at utfallene går til like X1-tall i dette tilfellet. Så la oss formulere deg en setning om indusert sannsynlighetsmodell, som er litt teknisk og komplisert, men la oss bare gjøre det likevel, for vi trenger å forstå det litt abstrakte når vi skal konkretisere det i senere videoer. Vi starter med tripletten denne, som er utgjørende sannsynlighetsmodell, altså vi har et eksperiment E, et utfallsrom omega og en sannsynlighetslov P, som da den tripletten, de tre tingene utgjør en sannsynlighetsmodell. Det er utgangspunktet, og det var det vi har lært om tidligere, og skrevet det på den kompakte måten. Når vi har en stokastisk variabel x, som tar altså utfallsrommet og mapper det til den reelle tallinja, så vil den der på en måte oppdateres, sannsynlighetsmodellen, til å bli litt mer teknisk, og litt, men la oss se litt på det. Da sier vi at x har en indusert sannsynlighetsmodell, nemlig en ny triplett. Men der vi ser at eksperimentet er det vi samme som vi har sett på, men vi ser altså da at utfallsrommet omega, det er da erstattet med reelle tall fra den reelle tallinja, assosiert ved det utfallsrommet. Og så har vi da tilhørende sannsynlighetslov, hvor også da den sannsynlighetsloven er at hvis vi har en stokastisk variabel x som element i A, der A er en begivenhet, A er lik begivenhet, så er det lik alle utfallene i utfallsrommet omega, slik at x-en for de aktuelle utfallene er en delmengde i A. La meg bare prøve å skrive opp et Venn-diagram her, der vi har hele utfallsrommet omega, altså en begivenhet A, og den begivenheten A, den har utfallsrom, la oss kalle det U3, U2, U1, og da ser vi at de utfallsrommene assosiert i X-en, som er da en del av A, det er dem vi ser på her nå. Ja, det er litt abstrakt, men vi skal se på et mer konkrete eksempel litt senere. Så, vi ser da, hva mener vi da med indusert sannsynlighetsmodell? Jo, at den baseres på den underliggende sannsynlighetsmodellen, den her, og den underliggende, det er den vi lærte om i en tidligere video. Så den der vi hadde et utfallsrom omega, men det nå har blitt erstattet av den R-en her, og vi kan si også litt mer spesifikt hva den sannsynlighetsloven P innebærer, og det har vi gjort her. La oss se litt mer på det uttrykket her nå. A-en i det uttrykket her, det er da en begivenhet som er en delmengde av den reelle tallinja. Og la oss se på noen typiske begivenheter som A kan være, og det er da den A-en der vi skal da se på. A-en kan da for eksempel bestå av et enkeltstående element, altså mengden av bare det ene elementet A, og vi skriver det på kortformen x av A på den formen her, men der vi formelt kan skrive da x er element i mengden A med klammeparenteser, sånn som dette. Men det er altså denne kortformen her vi bruker å skrive til vanlig, og selv om vi formelt mener da dette her nå, så er det denne vi bruker mest når vi regner på uttrykk fra dag til dag. Det her, A-en, begivenheten A, kan også bestå av det lukkede
lukka intervallet mellom A og B, og det skriver vi på kortformen her, at x ligger mellom A og B. Og når det er lukka, ser vi her, så er det denne og denne der nå, slik at det er endepunktene med, A og B er inkludert i det intervallet. Og da formelt sett kan vi skrive på den måten her nå, med x element i det intervallet, men denne er den måten vi skriver når vi gjør konkrete og løser konkrete oppgaver. Hvis vi har da et halvåpent intervall fra minus uendelig og opp til og med A, så skriver vi det på kortformen den her, men det er greit å vite at det er dette med minus uendelig her vi da mener formelt sett. Til slutt, hvis vi tar det halvåpne intervallet fra og med A og opp til uendelig, så skriver vi det på kortformen denne her, som er den mest vanlige, A x større enn lik A, men der vi formelt sett mener dette. Tilsvarende så er altså det lukka og det halvåpne intervallet, så bytter vi ut det der når det er lukka, da tar vi med, det betyr at vi har med en effekten, men hvis det er da halvåpent, så er det da vi har det med bare i det ene, en effekten bare i den ene enden, men ikke i den andre, sånn som dette her. Så dette her er halvåpent, halvåpent, det er lukka, for det er da lukka i begge ender, og det her består av da ett element. Så la oss da definere både skrev kontinuerlig på ett brett, og se forskjellene på det her. Det er en fundamental forskjell som er viktig, og vi skal se på detaljene på det. Definisjonen av diskret stokastisk variabel. En stokastisk variabel sies å være diskret når verdimengden v av x er tellbar. Vi skal komme tilbake til det. Og den kontinuerlige stokastiske variabel er x-en er da kontinuerlig dersom sannsynligheten for at vi har en spesifikk verdi for den stokastiske variabelen er lik null for alle spesifikke verdier på den reelle tallinja, der alle x-en er da nok en reelle tall. Dette virker rart. Sannsynligheten lik null. Det betyr at vi har et kontinuerlig variabel, men hvordan kan vi få noen endelige sannsynligheter da? Dette virker veldig ikke intuitivt, og svaret på det er at vi må se på et intervall, men det er et så viktig poeng at vi skal se på det i egne videoer. Takeawayen fra den videoen her er bare å se hvor fundamentalt forskjellig diskret tellbare stokastiske variabler er, sammenlignet med kontinuerlige, glatte stokastiske variabler. Det er det viktige som vi skal ta med oss her, og så skal vi se litt på å konkretisere de fundamentale forskjellene mellom disse to stokastiske variablene. Så la oss da bare ta oppsummeringen av den videoen her av stokastiske variabler, som hadde det litt kompakte, abstrakte grepet her om mapping fra utfallsrommet til det reelle tallinja. Nemlig, vi har diskret stokastiske variabler, og vi har kontinuerlige stokastiske variabler. Og det er viktig å skille på dem, og det er det som er den store takeawayen, blant annet i den videoen her. Der vi har for det diskrete tilfellet, så har vi da et tellbart antall elementer, mens i det kontinuerlige så er det sånn at sannsynligheten for at x stokastiske variabelen har en konkret verdi lille x, for det der er altså variabel, husker vi, store x-en og lille x, det er verdi. Og hvis det har det en konkret verdi her, så er sannsynligheten for det faktisk lik null. Og det er for alle mulige x-er i det aktuelle, for den aktuelle stokastiske variabelen. Et tellbart stokastisk variabel kan både være endelig og uendelig. Men det kan fortsatt være tellbart og uendelig. Husk på det, vi skal se på eksempel på det. Og da ser vi at vi har altså en indusert sannsynlighetsmodell, som vi har sett på i modellen her nå, som sier at den opprinnelige sannsynlighetsmodellen, som hadde eksperiment E, der er det det samme, og et utfallsrom av omega da, er da erstattet med da de tilhørende reelle tallene på den reelle tallinja, og sannsynlighetsloven omega, sannsynlighetsloven P, den er da gitt mer formelt, sånn som vi har sett, nemlig at hvis vi da har et
et element x, stokastisk variabel x, som er da en delmengde av, som er da element av en begivenhet, så er det mengden, du ser her at vi har altså mengdesymbol her, mengden av alle utfall i omega, slik at x-en får de stokastiske variabelen, får de utfallene, er en del av den mengden A. Så dette her er en litt teknisk og abstrakt og vanskelig størrelse, men nå er vi litt mer konkret på hva vi mener med sannsynlighetsloven assosiert med en indusert sannsynlighetsmodell.